ど遅くなったかな。Halla. Halla. Er det her du bor? Nei, jeg bor. Det skal blurres ut alt. Nei. Det er hemmelig. Det er hemmelig. Hemmelig adresse. Neida. Fredrikstad local. Her er det beste med Fredrikstad. Hallowed. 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 Vet du, jeg vet ikke om jeg skal være flau eller stolt av at den er her, men... Nei, jeg har vært stolt, det. Det er halvsvart, da. Det er vel det eneste Fredrikstad har, kanskje, i film. Har også vært. Ja, det er han som... Han er Fredrikstad. Bra mann, han da. Jeg visste ikke hva han var her fra. Det er han som lagde Den tolte mann. Mm. Ja, nå har det gått masse filmer, han har vært mye med syr, da. Ikke den der? Det er den. Åh! Det er enda, ser du. Nei, det er fett at jeg skal rate J i Fredrikstad. Det er fett. Det er det fenteste. Ja, det er fett. Bare det, for jeg gidder å selge. Det er helt sant. Nå snakker vi J. Er du fornøyd? Den er jo ikke... Jeg trodde det var den. Den lille? Ja, men det er jo den. Ja, men da vet du hva du må gjøre nå. Du vet hva som kommer nå? Jeg vet hva som kommer, men... men jeg tenkte at det her kommer til å ta tid. Den er jo kjempe. Ja, litt tid. Men vi må jo ha en ny episode av Johannes Rater. Ja. Halla. Klar for ny... Ny episode av Johannes Rater Båtheim. Rater Båtheim. I dag blir det Johannes Rater Jåtheim. Rater Jåt, ja. Dette er litt av en jåt. Dette er en svær, ordentlig storing. Jeg visste ikke at det fantes i Fredrik en gang. Men jeg har spottet navnet. Monte Carlo 6S. Tenker jeg er fint. Bak på båten, sier jeg da, men det heter vel noe annet, det heter Baugen eller noe sånt, Jørgen. Bak på båten heter Baugen? Ja. Ja, kanskje. Det lyder riktig. Og så denne luka, den luka. Den luka? Ja. Hva er det her? Det er noe kjøkken. Er det vask? Og kjøkken? Grill. Grill? Faen, det er noe fancy greier, ass. Bare med å ha en båt, kan også ha en liten jolle. Kjør litt rask. Stoppen av, den senker seg ned i vannet. Den sekkes ned i vannet, ja. Kan du sitte og duppe tærne når du spiser grillmaten du har laget på grillen? Fan, det høres ordentlig koselig ut. Det her er feriebåt. Er det noen feriebåtbarometer jeg får? Nå snakker vi feriebåt. Oi. Hva kaller man det her? Er det her stuen? Stuen i båten, hvor man sitter og chiller, tar litt drink, snakker med noen kompiser, noen venner. Det her er sånn, når jeg tenker på 17. mai ute på havet, så er det her jeg forestiller meg. Da skal man ha liksom, alt skal på. Vet ikke, skal vi gå inn her først? Noen ordentlig lekkere dører, for å si det sånn. Der er hagestua. Der er noen ute... Faen, det her er jo helt vilt. Vi har en egen ovn. Vi har en ovn i en båt. Ok. Der er jo... Der er bedre enn huset mitt. Det kan du ikke, der er jo... Der er klasse. Hva tenker vi i forhold til det feriebåtbarometer akkurat nå? Feriebåt er ute. Det her kommer den ut. Det her kan man bo i. Ja. For meg så kunne det vært en husbåt. Ja, vi har et kjøkkenområde med ovn. Også skaper, du kan ha alt stasjet ditt. Vask, de har til en rørmiksel, eller hva kan man ha? Kjøkkenmaskin, dette. Kjøkkenmaskin. Så kommer vi til selve lounge area. Ok, vi har motoriserte, hva heter det? Gardiner? Persienner. Vi har et bord med, hva er det her? Det er bare holde seg til når båten kjører. Så du ikke skal ramle. Faen, det er alt for kaos. Jeg som trodde kontrollpanelen var fancy på forrige båten. Det her. Jeg tror jeg nesten nødt til å senke den andre båten sin rating. Jeg var alt for snill. Det her er jo helt sykt. De har to TV i kontrollpanelet. Kan jeg sitte i den? Sett deg der. Faen, om man ikke føler seg boss om man sitter i den her, så vet ikke jeg, altså. Der, så da snakker vi ekte boss-følelse. Herregud. Enhåndskjøring, er det det man holder på med? Hva tror du om de knappene du har på hver side? Jeg har mulig det. Den ballen her føles jo som en datamus. Det er ganske riktig, det. Og det her, en gearshift? Jeg vet ikke. Nei, eller er det til styre? Nei. Jo. Styrer hele båten. Så trenger rattet? Nei. Og den bruker du til å styre det du kaller TV-en med. Den er til TV-en? Ok. Det er ikke en TV da, regner jeg med. Er det GPS? Ja. Hvorfor trenger man to?
Hvorfor skal man ha en hvis man kan ha to? Men hvordan bruker du to GPS på en gang? Det skjønner jeg ikke. Skal vi se etterpå. Ok. Ok, men uansett, du har en fin gearshift her over, hvis du skal komme deg kjapt fremover og sånt. La oss gå videre. Ja, vi går videre. Det her blir alt for... Det blir lang rate av båt, for i hvert fall. Da kom vi ned i båten. Forrige gang så ble jeg sjokkert over at de hadde to rom i den lille, lille båten. Nå er jeg litt sånn... Det går bare oppover herfra, føler jeg. Sånn utenifra båten så kunne jeg se at de hadde vinduer. Og allerede der så er det... Åh, shit, ass. I hvilken rom skal vi starte med, hvis vi har vært med det beste rommet? Her vet du. Nå snakker vi. Jeg trodde jeg sov godt hjemme, men det er andre som sover bedre i båt. Jeg trodde det skulle være sånn vannseng ennå. Bare bobler ned. Neida, her kan man sove fint. Jeg vet ikke hva jeg skal si, hvordan rater man det her? Det her er jo bare luksus. Det her er... Har de to bad? Du kan ikke si til meg at de har to bad. Hva er det dusj? Det var svært, altså. Rommet var liten, men selve dusjen... Oi, shit. Jeg dukker alltid når jeg går i båt. Hva skjer med det? Her er det toalettet, ja. Du har eget toalett og bad på selve suiten, liksom. En suite toalettrom. Og garderoba har de der hen. Sjukt, ass. De har egen TV også. Men det skulle bli ikke bedre enn det her. Finnes det større båter enn det her igjen? Det finnes større båter, ja. Hvorfor trenger man en større båt enn det her? Det her er jo... Til og med kids jeg kan sove her også, jo. De har også... Har de også eget bad? Fy søren. De har eget toalett. Og her inne er det garderobe. Folk lever alt for bra i verden. Her har vi... Åh, shit. Åh, de har jo... Nei, det er litt irriterende faktisk. Den featuren likte jeg ikke. Hva da? At det er et vindu i taket, og det blir irriterende. Ok. Men, åh, shit, så du kan faktisk ligge og se ut på nattehimmelen når du skal til å sove. Det er jo egentlig litt fancy, men... Det er irriterende når det er sol ute, da. Da kommer bare øya. Ja, jeg regner med at det er et enda toalett her. Ja, altså, det er... Gir opp. Jeg gir opp, det blir for mye for meg. Og her inne er det enda toalett og bad, enda større. De har 1, 2, 3, 4 doer. Nei, de har 3 doer. Nei, 4 doer med dem. Og så har de 2 bad. Holy. Det er ikke snakk om å være luksusdyr. Du skal se her. Hva skjer? Måten det skapet der nede. Det skapet der? Ja, det til høyre der. Hvis det er et enda rom nå, så klikker det på meg. Her har vi, Harry Potter-rom. Nei, det er vaskemaskin. Skal man ha vaskemaskin på båt? Vaskemaskin og oppvaskemaskin. Du må jo vaske klær når du er på ferie. Tørketrommel. Jo da, men jeg forventer ikke at man er sånn... Du er ikke 2 uker på denne båten her, er du det? Det kan være måneder, hvis du... Måneder? Ok, ja. Men det gir mening da, hvis de har kjøkken og ovn og hele... Ikke sant? Ja, det er noen design-features her jeg ikke liker. Du fucker ikke med det glasset der. Nei, det ser ut som spindelvev, jo. Det er jo ikke fett det der. Sorry, hvem er det som eier den båten her? Hvem designet båten? Monte Carlo, da regner vi nede i Monaco, Frankrike. Ja. Kaffemaskin... Faen, det er god plass her, da. Sånn... Hvis gutta hadde eier den båten her sammen, da, så hadde vi fylt opp den båten her med 16 personer, liksom. Ja. Nå kommer vi til kanskje det folk elsker mest når du er på båt, det er kanskje dekket. Gå ut på frontdekket. Det var langt. Jeg vet ikke, jeg synes ikke det er så komfortabelt, det kunne være litt bredere. Det er fordi du ikke kan sove. Ja, det er litt panikk faktisk. Det er tenkt nå. Oi, oi, oi. Her snakker vi god plass. Nå tenker jeg med en gang, nå ser jeg den greia her, hva er det oppi her? Ok, det var skjedd. Er det en høytaler? Ja. Blæste musikk her også? Dette er solsenger som kommer opp. Fra bakken. Ja, ikke sant. Wow, det her er hva vi kaller luksusbåt. Kan jeg si med en gang, se på alle de andre båtene her. Ingenting verdt i forhold til den her. Jeg bare pisser på dem. Åh, det er ikke noen Volvo-motor det der, da. Åh, sykt. Skal vi ned her, også? Det... Nå kommer jeg ned her, da. Nå har jeg låst sånne rom som det her, forstår jeg ingenting av. Hva slags motor er det her, da? Det er en... Nei, du slår ikke. Ok, men hvor mange hester tror du det er, da? Forrige gang, hva var det jeg sa forrige gang? Til 70 til den lille, og den hadde 350-370. Denne her må jo ha sånn... Den har 2 motorer. Kan man si sånn 4000 hestekrefter. 4000? Ja. Ok. Og hva tenker du om hastighet? På denne måten? Hastighet, hva... Med disse 4000 hestene, hvor fort går båten?
200 knop. 200 knop? Ja, men det føler jeg litt for kjapt. 200 knop, det sånn, det kjapt. Den stor da, nei, vet du, 200 knop blir alt for mye. Hvis den kommer opp på 70 knop da, og da den litt treg også. Nei, 100 knop, vi kjører 100 knop. 100 knop. 100 knop. Rått. Ja, det 4000 hestekrefter da, det må jo gå raskt. Ja, ok, kom opp igjen, det et siste rom før vi avslutter. Ok, Johannes, siste rommet i båten. Det sykt. Hvor mange rom har vi vært igjennom? 8, 9, 10, 11. Alt for mange. Alt for mange. Det mer rom enn det jeg har i huset mitt. Hvor skulle vi nå, sa du? Her. Se om det er kjøleskap, jo. Hva er det her? Åh! Hohoi! Kul dør, da. Det sånn Lamborghini-dør. Særlig. Hva det rommet her til, da? Jeg regner med at det en lagringsrom. Men dere kalte det, hva kalte dere det? Crew cabin. Faen, tenk å stashe crew sitt inn her, det slemt. Og alle de andre rommene, alle rom har toalett, dusj, alt. Hva det her? Ingenting. Det ikke madrass her engang. Det det seit. Slemt. Ja, det seit, ass. Det tenker jeg å utvide båten litt og gi litt mer space. Ja, det hardt å være crew. Hardt å være crew, ja. Hva gjør crew egentlig? De kjører båten og serverer inn mat. Så, ok, så de som eier båten kjører ikke båten selv? Ikke hvis du har crew cabin. Det er latskap, ass. Eller hvis du har råd til å betale en for å gjøre det, altså... Why not? Ja. Men det, da snakker vi om... Da er du nordmann. Jeg har tydeligvis ikke følt meg nok her, hva... Ok. Det er sånn... Det, og det er vinskapet, ja! Sykt, og de har vin her også. Oi, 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 oi. Ok. Og så... Jeg spotta i mitt øye den vasken her. Den er fet. Da er den borte. No problem. Ja, vaskemaskinen som bare skjuler seg inn i kjøkkenet, det så ikke at det var vaskemaskinen. Tenk å ha vaskemaskinen, ovn, alt det der, i en båt. Nei, hva er det noe mer her? Utenom ovnen, der er det søppelkasse. Smart. Vaskemidler. Vet du hva, det er imponert. Jeg er imponert. Jeg er mektig imponert. Jeg har litt blandet følelser på rating, fordi jeg, samtidig som jeg synes båten er sykt fet, så er det så sykt alt for mye. Jeg skjønner ikke, jeg kommer aldri til å eie en sånn båt, jeg kommer aldri til å eie en båt, først og fremst. Men hvis man først skal ha båt, hvorfor skal man ha en så stor båt? Hva bruker man den til? Det er kun ferie og chill, liksom. Det er helt sykt. Men, rating. Jeg må trekke tilbake den andre rating på den andre båten. Den er jo forferdelig i forhold til den her. Men det er jo sammenligninger. Men, hvis man, ok, hvis man skal prøve å være proff da. Snakke design features på den båten her. Jeg synes noen ting er litt sånn, mens noen ting andre er wow. Så jeg vil si 9,5 ut av 10. Den er nesten der, men den mangler de design-tingene. Herlig. Så var det kjapt da. Pris da? Pris? Ja, fuck, det er jo... Åh, pris var det jeg sa på den andre. Jeg satte opp med å si 2 mil på den lille båten der. Da... 15 millioner kroner, sier jeg. Og hvis den koster mer enn det, så kaster jeg opp. For det er jo ekkelt. Hvor dyr er den? Neida, nå er jeg faktisk inne på det. Jeg er inne på det? Ja. Rundt 15. Sjukt! Rundt 15, ja. Velkommen til dagens kontor. Liten treat i dag. Vi er i Fredrikstad og skal skyte en Beneteau MC6. Det er en 60-fots cabin cruiser, eller yacht om du vil. Artig med litt annerledes og stort prosjekt. Så vi er tre mann her i dag. Sondre, Johannes og meg selv. Ellers er det jo bare å komme i gang, ass. Kult med sånne store prosjekter, det er ikke hver dag. Det blir gøy. Det er det vi alle skal være, er det ikke det? I zonen? Ja. Jo. In the zone. Norges beste interiør-båtfotograf. Når han er i zonen, da må du bare la han jobbe mot CD-en sin. Ja, det forstår du. Så kommer jeg bare etterpå bare ta opp alt han har gjort igjen. Og yachting og vinduesvask. Det er noe med det der... Men det ser ikke noe nytt ut når det er skittent. Nei, det er noe. Det ser jo nytt ut når det ikke er det, når det er rett. Ja, men det er sånn... Men det er sånn, jeg får jo ikke hele rommet i et shot. Nei, det får du ikke uansett, men nå får du veldig mye mer da. Ja. Hva gjør vi nå som dere jukser vi litt? Jukser vi litt? Ja, det... Er igjen med å gjøre lille ekstra da. Her er det jo bare redde opp i en seng. Men vi skal jo ta bilder av alle sengene, og noe av det verste jeg vet er sånn
sånn type bilder, ja. Hvor det ikke dekket opp og reddet opp på sengen engang. Så da jukser vi litt, og så flytter vi den bare over. Det ikke noe hyggelig å se sånt. Nei, det selger ikke båter. Det selger ikke båter, på helt riktig. Det litt, nesten litt sånn, hva kaller man det, sånn husarbeid? Vi skulle hatt en liten maid som trippet rundt og... Ja, den var jo kuttet. Du våres maid, Sindre. Vi skulle hatt en steward. Ja, steward. Skulle vært kul her, så kunne vi gjort klart alt. Ble den liten? Jævlig liten. Tre puter, så var du med tre puter, Sindre. Selvfølgelig. Hæ? Ja. Det er det som er velstand. Har du noe mindre enn tre puter? Master den der drapingen av den der greia da. Den her? Ja, men jeg ikke noen smegler. Nei, det skulle gå da, for litt, ja. Men der kan alle damene kan ha det. Ja, jeg vet ikke, ass. Ikke sånn, hvertfall. Jeg synes som en håndkle. Din eiendom, er det man går på da? Ja. Hvis ikke du finner det innen de tre første annonsene, så... Ble jeg overrasket. Ja, da er det slutt på drømmen. Ja, da er det slutt på draping. Draping er det man kaller det når man pimper senga. Ja. Jeg er jo en fast stylist. Ja. Ellers må vi jo ha båt med crew da, sånn at vi kommer til dekka bord. Det er jo... Det hadde vært nice. Det hadde vært så digre. Jeg hadde kuttet ned tiden med 40%, 50%. Det er på tide at nordmenn får det, ass. Ja, mer crew til nordmenn. Ja. Er det en ting? Er det noe vi må kjempe for? Vi må kjempe for det. Vi må kjempe for crew, mer crew. mer crew til Jåtaires rettigheter til crew. Da har vi gjort jobben med å se om vi kjører. Hva stemmer han da? Stemmer han høyere? Hva stemmer han støtteforeningen for Jåtaires rettigheter for crew? Alle gjør det nå. Alle som ser på. Det er 300 folk det. 300 stemmer. Er det det man må ha? Nei, det er det vi får på videoen, ikke? Okay. Begynner du å bli sulten, da? Jeg begynner å bli sulten, ja. Jeg er ikke på kebab, da. Merker magen i rommet nå? Den beste kebaben vi syns var egentlig den der, den er på rett og brygga. Nellis? Ja, Nellis. Ja. Ja. Nellis er også kjent for å være byens beste. Eller kebab. Sindre, vi ikke ferdig helt ennå. Vi ikke ferdig helt ennå, men gutta må spise. Så da stikker vi til kebab. Du kan få gleden av Sindre Shotgun, du, som sitter med kamera. Yes! Visste du at det er ganske ironisk, da? Mellomnavnet mitt er Anker. Ja, det er faktisk, ja. Det er ment for at jeg skal sove. Det har jeg faktisk tenkt på. Det er derfor du synker som Anker. Det er derfor jeg synker som en Anker. Det var seg, altså. Er du glad i Anker-drama? Anker-drama? Anker-dram? Ankerdram, hva er det? Det er et nytt begrep. Ja, det er et nytt begrep for meg. Nytt maritimt begrep, det betyr at det er det du tar når du har kastet anker og skal kose seg for kvelden. Så heller du opp en liten dram. Det er ankerdrammen. Vi er ferdige med del 1, nå begynner del 2. Åja, det er sånn nok, ja. Ja, det tar tid, ass. Ja, sånn ting tar alltid lenger tid, man tror, ass. Man må alltid beregne noen timer ekstra. Ja, ok. Ja, neste gang så skal du få lov til å beregne tiden. Så er vi sikre. Herlig. Ja, hvordan gikk det? Vi sitter borti. Vi sitter og venter på 250-bussen til Lyngstakken nå. Deilig. Ja, det er veldig fint på bussen, ass. Har dere greie på kontoret, eller? Nei, vi har ikke det. Nei, okay. Så det er ikke noe stress. Vi bare skal ta dagen nå. Ja, det er vel fortjent. Hva gjør dere med... Har dere bare låst ting inn i hengeren og sånn, da? Jeg har vel låst alt inn i hengeren. Det ble jævla fint, da. Ja, så bra. Den ene, den lille tannbørsten til Sondre på Vrittmøkene, ja. Den er litt perfekt, ass. Eller, den er blitt litt ødelagt. Får du slitten ut? Jeg vet ikke om jeg har slitten ut, men den... Det er bra hvis jeg har slitten ut. Da betyr det at du har brukt mye, da. Det er jo... Men da går du inn på fiskeskjappa da, siden du insisterer på at det er et fiskeverktøy, og så kjøper du et par nye.
Nei, ikke den tammersten der da, den der pusseren, den dyre. Du har ødelagt den? Ja, vi får det ikke til å funke hvertfall. Den helt nye? Nei, ikke den helt nye. Den lille. Ja, den sikkert bare tom for strøm. Nei, vi har ladet. Det ikke det. Men har du vridt på hjulet og så trykket på den der håndtaket? Ja, det har vi. Men den bare spinner uten at den at paden spinner på en måte. Så du hører motorlyden. Men ja, vi prøvde å se litt på det, så vi ble ikke kloge på det. Vi må ta den litt bak og se hva vi kan gjøre. Ok, vi får se på det senere. Ja, bra. Det blir trekk i lønn. Snakkes jeg! Trekk i lønn, ja. Det er bare 9000, ikke tenkt på det. Det her kostet bare 9000. Det går fint. Fy faen. Ja, vi får se på det. Ja, ok. Ok, her da. Klarte å ødelegge den dyreste jeg har da. Det to års garanti, er ikke det? Det metallskaftet, det ikke så lett å ødelegge den. Men jeg tror du kan skru av det lokket. Jeg ser for meg at den har løsnet bare den bakplaten, på en eller annen måte. Det blir liksom sånn, som sånn el-tannbørste uten børstholdet. Ja. Hva synes du om kebaben egentlig? Ja, ja, hvis vi skal rate kebaben. Vi prøvde jo noen andre i fjor. Jeg synes den var bra, ja, så jeg gir en, hva går skalaen til da? 10 som vanlig. Ja. Ja, du får en 7 av 10. Oi! Det er ganske høyt. Men jeg var drittsulten, og ja. Det er klart at det påvirker jo beslutningsevnen. Ja. Vær sånn respons, Johannes. Ja, spons meg med gratis burger. Og vi gjerne har gratis burger. Ja. Og han er nabo, så... Ja, det er naboen min, så det hadde vært perfekt, men... Men er det frysa, så anbefales det på det varmeste. Arbeidet fortsetter. Ja, er vi ferdige da? Jeg trodde du skulle spørre meg om noe. Nei, jeg skal ikke. Ferdig med skjut i Fredrikstad. Nå er alle gutter slitne, så nå tror jeg vi bare skal pakke sammen og komme oss hjem. Enig. Klokka er 7. Deilig dag på jobb. Det er lang dag på jobb. Det er bra. Jeg elsker at vi er i Fredrikstad. Jeg synes det er koselig. Takk for vertskapet. Ja, selvfølgelig. Beste byen i Norge. Lokal info på kebab-shop. Du vet det der, hvertfall. Eller nytt å være på en så stor båt, for det første. Sånn, aldri vært på en så stor båt i hele tiden. Nei. Uten noe cruise ship i Danmark eller noe. Ja. Kolderlein. Kolderlein, det er stor. Det er mega godt. Det er cruise ship. men da, nei, da var det gøy. Ok, da er det fredag. Ikke ukens siste fotoshoot, men en av de siste kanskje. Dette er en Nordkapp 720. Vi skal lage litt video på, og få på noen foto, lage satsene også, få den i markedet. Knalltøff båt, 2022-modell, så det blir gøy. Ja, det er litt ekstra gøy, fordi han som eier båten, han har fulgt med på disse videoene her, og det er bakgrunnen for hvorfor han tok kontakt. Så føler vi endelig vi har lykkes med. Jeg strever, og det er kult. Det er lett å være Norgesmester i Kalesje når det er gode løsninger, da. Det er ganske smooth drive så langt, da. Du kjenner at det er... Men det er litt samme som den... forrige Nordkappen, men der var det jo E-Tech-motor. Så det var litt same same, but different, om det går an å si. Det er litt smudere, det her. Til meg. Ja, det vet vi ikke enda. Dette er hvordan vi prøver å lage review-videoer. Kom og vente på deg. Nå kjenner jeg at jeg begynner å regne. Nå skal jeg
kjøre. Det jævlig. 300 hester. Ja, det ikke de her. Som har sta... Sykt. Hæ? Har du kaldverket? Ja, da vi ferdig på Nordkappen. Det ble litt sånn change of plans, fordi jeg måtte løpe på en visning. Men da stoppet Mathias inn og gjort hele salgsvideoen, så da jeg jævlig spent på hvordan det ble. Nei, jeg tror det blir bra. Han flink. Dette var en ganske kult møte da. Nå møter vi en fyr som har tatt ut en ny båt. Han har ja, kort, lang historie kort. Han har en båt for mye som må selges. Og har følt oss på sosiale medier og på disse vloggene og på alt det tullet vi driver med. Og synes at det var kult. Og synes at vi hadde en fet approach til en trøtt bransje. Deilig å endelig få litt igjen for all den jobben vi legger ned på det tullet her. At det noen som synes at det kult. Det gøy. De bor oppe her, jeg ser på noen napene også. Det er veldig høyde på fuglen. Og må sove og bæsje og bo på. Det er sånn folk lurer på hva som inni deg, men gitt meg noen bilder da. Ikke noe, ikke det noe spennende nå. Nei, men det jo det folk lurer på uansett da. Pluss år med kalasjetreninger. Ja, da kjører du dobbelt zipper på slutten. Advanced. Det er ikke alltid designet på båten samarbeider da. Nei, men det er kanskje det vi burde bli, kalasjemakere. Vi har sett så mye dårlige kalasjeløsninger. Denne får på kalasjeskalaen, denne havneversjonen i hvert fall, får en... Ja, hvor går skalaen? 10? En 7 kanskje? Det var ganske enkel. Godkjent. Ja. Jeg tenker at vi sier takk for denne uken, ja, og så ses vi neste uke. Hvis du liker innholdet, trykk subscribe, følger, liker, deler, bjelle, all the good stuff. Ses vi neste uke.